uklart det var på YouTube. Min var så uklar på YouTube. Åja, nei, jeg kan jo faktisk... Der, kjørte jeg HD. Da ble det plutselig krystallklart her. Hva er det? Min var så uklar på YouTube. Nei. Faen, det må være lenge. Det er lenge delay her. Den må jeg justere. Delayen på skjermen er jo dritleng. Er det innstillingene i Open Broadcaster, det tror jeg? Innstillinger, video, kringkasting sikkert. Har du mange bilder per sekund, du? De bildene i sekundet. No.
Kanskje kvaliteten på din er vesentlig bedre enn min, Simon. Jeg tar prøve å gå inn på min og se. Det er bare å søke på Ronny Pedersen, så finner du jo live direktesending redd nå. Kvaliteten til deg er vesentlig bedre, så. Det er ikke noe som skal tilsi at det her går tregt, da. Har du justert noe inn på det Open Broadcast-programmet ditt? Ja. Hvilke innstillinger som er viktige der, da? Bitraten. Den står på 1000 til meg, maks bitrate. Hva mer enn bitrate har du justert på? Bare bitrate, eller? Det ble faktisk klarere det da, ser jeg. Justere. Ja. Har du noe flere bilder per sekund, eller står den bare på 30? I hvert fall klarer jeg nå, ser jeg. Skal vi se. Hvordan gjør du det for å få lagret dem direkte i under da? Det må du gjøre inn på YouTube, må du det? Er videobehandling det sikkert? Nei, det er sikkert ikke.
Han får det til å gjøre så at det vil lagres automatisk, kan Simon. Men det er inne på YouTube du gjør det. Det er ikke på broadcast-programmet. Hvis du starter opptaket der, så legger du bare filer på PC-en din, ikke sant? Oi, satt på bitraten min til 4007, for det anbefalte dem på feilsjekken inn på YouTube. Det var jo krystallklart bilde.
faen gjør man det her, da? Helt svimmel. Jeg finner ikke ut hvordan jeg lagrer videoene direkte. Toppen og innom serier, ser jeg. Har du mange serier, du? Det popper noe innom serier i villens sky her.
våken her. Ja.
Nei, ikke spesielt.
Ja, får det ikke. Det blir bare sånn delvis.
Jeg snøt til å hoppe dekker litt sammen, ja. Ja, jeg tror det. Det var 1:30. Uff, fy flate. Er det? Nei, jeg har solgt biler i høst. Hvordan er det? Det er masse finner her. Kryr han.